På denne jaktturen vi I Selfjorden hjemme I Bindal for å jakte på selarten stenkobber. Denne jaktformen krever tålmodighet, artskunnskap og skyteferdigheter, og resultatet det smakfulle kjøttet og det sterke skinnet. Om det like mye sel her I år som I fjor, så sjansen stor for å få fangst. Det april og endelig det forhold for å jakte sel igjen. Vi bruker ca. 1 time utover, og har dermed god tid til å nyte morgenskaffen, mens vi sitter forventningsfull og gleder oss til å se om det steinkobber I området. Her det et rikt fugleliv, og det mange arter som bruker det som hekkeområde. Når vi kommer dit vi skal jakte, så det omtrent helt stilt på sjøen. Det en fordel for oss, da det blir enklere å oppdage eventuelle selhaug som stikker opp av sjøen. Etter vi har brukt en stund og spedet etter sel fra båten, så går vi på land for å observere og lette området få være I fred. Og med det samme støvelen treffer land, så får vi se krusninger I vattnet. Det var rett opp og holdt det. Ja. Det fort. Når det så stilt sånn som det her, så svart kul som stikker opp. Det vises jo på 1 kilometer. I dag så jeg sikker på at det blir sel. Ja. Får ikke hjem for at det blir noe. Vi observerer både havert og steinkobber, men det for lang avstand til at vi kan skjøte. Å bedømme avstand på sjøen, det ganske krevende, så å skjøte på ukjent hold, det helt nøtteløst. Og uten sikker bakgrunn, så det helt uaktuelt å skjøte. Kvart øyeblikk nå. Ja. Så kommer den opp. Å, det veldig nært. Ja, vi på tur lenger og lenger og lenger inn nå. Så nå håper vi at den kommer opp der I området. Ja, det var helt vanvittig. Men igjen det for langt hold. Ja, lukka. Mens vi legger oss speda, så får vi derimot besøk av en nysgjerrig oter. Samtidig går vi inn og sjekker resterende steinkobbekvote I Nordland på fylkeskommunen sin nettsider. Og jakta avsluttes I det øyeblikk at kvota full. Etter å ha sitt på oteren I stund, så tar vi oss en matbit før vi fortsetter. Det ikke tilfeldig at området har fått navnet Selfjorden. Her en av få plasser I Bindalsfjorden at selartene holder til. Det et område med store grunner og mange holmer og skjær. Så med andre ord så det et veldig godt habitat for selen. Etter vi har spist, så kjører vi lenger inn I fjorden, der vi av erfaring har størst tro på at vi skal lykkes. Med ett får vi se noe I vannoverflata. Dessverre for oss så var det ingen steinkobber, men vi blir vitne til en oterparing. Det et veldig sjeldent syn, så vi observerer dem en liten stund før vi fortsetter å speide etter det vi kom for. Det noe bare steinkobber vi kan jakte akkurat nå. Som jakter på. Stor sjanse for at det har vært, men den jo fredag. Ja.
Etter timer med speding uten å se noe mer til kobbin, så må vi innse at dagen på hell, og at vi får heller mote oss opp til neste dag med jakt. Litt ekstra spenning i dag, så jeg bestemte meg for at får ikke jeg skutt i sel i dag, så skal jeg bade når vi kommer tilbake. Det er greit. Ja. Med 5 grader i vattnet, så er det i hvert fall en som håper på fangst. I dag sier vi første tegn til at grågåsa har kommet, og det viser seg å være et lykketegn. For kort tid etter, så får vi se det vi søker. Lukk an. Da har vi sitt sel. Det der var stenkobbe det også, da. Ja. Det var liten. Å, herregud. Nå kjører vi på land der. Markus legger seg jo på skjæret der. For jeg tror han kommer opp på andre siden. Han er på tur ut strømmen der. Jeg vet ikke om det kommer land, men det trenger ikke, men han ligger bort på skjæret der. Legger den der? Ja, han er helt i vasskanten. Det ser så vidt at det er noe bårere bortpå her. Ja, hva ser du for noe? Jeg satt her og ventet på at den skulle dukke opp igjen da. Ja. Og så begynte jeg å bli litt i tvil, og så skulle jeg nå bare se på skjæret. Tror du det er langt det der da? Ja, det er langt, ja. 300? Det kan fort være det, ja. Og nå har jeg kommet meg opp her, vet du, og så kunne jeg gått bort igjen da. For der, hvis jeg skjøter den og treffer den der, så legger jeg den. Ja. Utrolig. Nå forflytter vi oss, så vi kommer oss litt nærmere. Ja. Så er vi dit. Skal det lykkes denne gangen? Ja, nå skal det lykkes. Ja. Så nå er han klar i båten da. Så håper jeg bare at selen fortsatt er her. Ja, det er to. Det er to. Jeg skjøt på en her nå, tror jeg. Når man skjøter sel, gjelder det å skjøte når den har mest mulig luft i lungene. Det spesielle med selen er at den tømmer lungene når den skal dukke, for å unngå oppdrift. Man sier når den tømmer lungene ved at den peker nesen rett opp, for så å dukke. Stenkobbin lagrer såpass mye oksygen i blodet og musklene, til at den kan være under vann i opp til 30 minutter på ett eneste dukk. Når kobbin legger seg på holmen, så har Markus en gylden mulighet til å skjøte. Jeg har vært klar i båten bak skjæret i tilfelle rikosjett fra kula, og i det skuddet går, så setter det fart for å hente fangsten før den sank. Blodet er ekstremt synlig i sjøen, som vil si at uansett treffpunkt vil jeg gi nok blod til at jeg ville ha sett det. Ja. Så på kameraet nå og så på spola litt tilbake og så ikke jeg traff han og var like under. Så det var litt lengre hold enn jeg hadde trodd. Tippet han 200 meter, i hvert fall. Så med børseskutt inn på 100, så kan det være avgjørende. Ikke at det er kul å dette så mye, men det er nok når det er så lite å sikte på. Her er ført på land på det skjæret. Det er selen lå. Men Markus skjøt rett utover sånn. Sett den på land bort på der enda. Her sier vi selen og li og koser seg. Et fisk. Der da, fisker. Det er en ny beskjed. Markus har sett selen inni sundet. Han kommer fram på runde 2. På vei inn i
skjærgården her. Så vi får prøve igjen. Så nå får jeg i båten. Og Gjermund klar til å vente seg. Nå lurer han oss trill rundt igjen. For bare rett gjennom og videre. Etter en utrolig spennende situasjon og en hårfin bom, tar vi oss en matbit i lag med et kjeldpar som ikke ser ut til å bry seg om 2 seljegere i den varme vårsola. Imens vi så får vi plutselig høre et plask i sjøen, og vi får se en bevegelse et godt stykke unna oss. Gjennom kikkerten får vi se at det er en steinkobbe som ligger på et lite skjær, så matpausen blir fort avbrøttet før vi flytter oss til hver våre holmer for å dekke mest mulig av området. Ja. Sikkert. Der får den på igjen. Det er særlig. Jeg sitter den jo helt ikke ned. Nå kan det bli sjans for å ta den. Jeg finner en plass å legge. Og så, rett framfor meg, kommer den opp fra sjøen. Og med en avstand på under 100 meter, så har jeg en enorm mulighet. Åh, det er sjukeste. Helt målløs så blir jeg stående og vente på at Markus kommer og plukker meg opp med båten. Da skjedde jo det typiske at kameraet gikk lommestrøm akkurat rett før Elias skjøt, og han traff, så skal jeg få plukke den opp. Traff godt, så bare tippet han. Åh, herregud, det blir artig å se. Seljakt kan være langsom og kjedsommelig om man ikke får se sel, men i det øyeblikket man får se en mørk kul stikke opp på sjøen, er all tida med venting glemt. Etter flere turer uten fangst kan vi nå glede oss over det som for mange er en ukjent ressurs. Denne steinkobbien skal bli til flere middager, og skinnet skal garves og foreviges, som et minne om min første steinkobbi. Ja, noe som jeg synes var artig nå, det var at vi kunne avkrefte denne myten. Med det der... Myt? Ja, det der spekket. Ja, det lukta og sånn. For det lukta ikke så gærlig. Det trenger ikke lukt når det er ferskt, men kanskje Lukta. når det er tørka. Det kan jeg. Det lukta lever. Fisk. Fisk og lever. Det var noen som snakket om at fikk det på klærne og sånn, så var det... Ja. Det var klærne ødelagt. Ja, det er jo det da. Det er spennende å se. Men det er jo litt sånn med fiskeklær. Det sitter i. Ja, det er det. Men, ja, ok, ja, det er jo ikke særlig artig lukt da, sånn til vanlig, men noe sånt. For å si det sånn, klærne fikk seg allikevel en vask etter å ha gått og lukta sel i et par dager. Nei, så det var ikke så gærlig.